Nå skal jeg vise et 3D-modelleringsverktøy som heter Autodesk InfraWorks, som viser hvilket verktøy vi bruker på jobben, hvor vi kan ha mulighet for å hele Norge inne. Og skal vi zoome oss nå inn til Oslo og et prosjekt som vi har bygd der, som er huset vi bor i, som er der jeg sitter nå. Nå nærmer vi oss Oslo. Og så kommer vi etter hvert til nærmest Korsvoll skole. Så ser vi etter hvert Skjoldveien 26, som er modellen vi har prosjektert. Her ser vi masse punkter rundt, så når vi beveger oss nå, så ser vi trærne og de andre husene rundt, som er millioner av bittesmå punkter, som en laserskanner har tatt på tomten før vi begynte å prosjektere og bygge. Og så har de tatt bilder som er satt på punktene, så derfor har vi også farger på de punktskyene, som det kalles. Modellen som vi ser her nå er en 3D-modell. Så alt som vi har bygd inn i huset har vi også bygd inn i modellen, sånn at håndverkerne som skal bygge prosjektet vårt har muligheten til å gå inn i modellen, eller vi kan produsere tegninger som de bruker. Så her kan vi zoome oss helt inn, og starter vi med hele Norge. Så zoomer vi oss bare nærmere og nærmere. Og alt, som sagt, alt som vi har inne i huset vårt som vi har bygd, ligger inne i denne modellen. Så vi har også til og med lagt inn møbler. Skal vi gå inn på det midterste soverommet. Se at man kan gå inn her. Vi kan også se at vi inne på arbeidsrommet der jeg sitter og tar en film her nå. Så går vi litt bortover her. Så har jeg faktisk også lagt inn 3D-modell av meg selv. Her sitter jeg nå. Der er modell av meg. Det er også mulighet for å putte inn i modell, og mulighet til å gjøre det når vi prosjekterer i dag. Tatt titals bilder, så genererte en 3D-modell av meg selv. Samme kan vi gjøre et rom, og samme kan vi gjøre på byggeplass.